Mer sånn fun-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 
God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkel Land. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake på PvP Heroes. Vi skal ta og spille Bed Wars, vi skal ta og reise på dette eventyr til Kina. Og spille Bed Wars. Ja! Ok, folkens, da er det største spørsmålet. Hvor har vi China? Den har vi her. Ok, så da hopper vi bare inn, vi skriver chatten nå, China 1. Sånn, og så hopper vi bare rett inn i gamet. Kom igjen nå, sending ut til China 1, kom igjen nå, China number 1. Og i sted, da er vi endelig inn på China, og det her tror jeg kan bli ekstremt, ekstremt spennende. Vi spiller med skruliver her, det vil være en liten fin kombinasjon av Skrulling og Oliver. Så Skrulliver, du er kompis, du er da lagkameraten min, og vi skal vinne, vi skal seriøst gå av med scenen i dag altså. For nå har jeg tatt hele veien fra lobbyen til PvP Heroes, jeg klikket på et skilt, og så kom jeg meg til Kina. Så det var min lange, lange, lange vei til mappet her. Sånn, vi skal bare ta og gear oss opp allerede nå, skal vi se om noen som virkelig gidder å komme seg over til oss. Skal vi se at de har allerede bygd. Ok, de har allerede bygd dem. Oi, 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 vet du da skulle være? Da tror jeg faktisk vi må ta og blokke oss over til dem også. For de begynner å nærme seg. Å, fytti katta, han skulle egentlig ha med mat, men det går fint nå. Nå tror jeg det skal gå veldig, veldig fint. Jeg må bare komme meg over til dem. Ok, så det som jeg skal si nå, det er at vi kan egentlig ikke blokke oss inn mot midten. Altså, vi kan ta oss og gjøre det, men det er lurest hvis vi tar og blokker oss over til det andre laget. Og hvorfor det? Nei, Skruliver, hallo, hva er det du driver med, kompis? Hva er det han driver med? Hvorfor gjør han det her? Der, slår vi han ut, nydelig. Ok, halla. Ta den her ut, nydelig, kom igjen, vi tar den ut, kom igjen. Ja da, herlig, da snakker vi ut, supert. Å, så bra, hvorfor springer dere der? Nei, kom mot meg, da er i alle fall en laget ut. Og du, har du gjemt deg her, vet du? For du skal prøve å slå meg ut. Men det får du ikke til, jeg tar deg ut enkelt og greit. Ok, så da i alle fall det laget ut enkelt og greit. Og nå må jeg passe på så ikke andre lager kommer seg til senga våres. Ok, det hvite laget har ikke kommet seg over til senga våres. Åh, herregud, så utrolig bra, så deilig å se. Der da, kødde jeg skulle. Jeg skulle egentlig hoppe ned i vannet der, men jeg fikk det til. Men jeg har ikke så veldig bra armor, så det går helt fint. When you try your best, but you don't succeed. Og jeg ser dem hvite, altså. De hvite bygger seg godt over der. Skal vi se om vi klarer å bygge oss over på andre siden til de hvite vi, eller? Det tror jeg nok vi skal ta oss og klare, for da kan vi ta og for da tar vi ut det hvite laget, samtidig som det laget der ut. Oi, tusen takk, skal vi se, skal bytte sverd kanskje? Der da, ok, herlig. Da får vi gjort det, det var bedre eller dårlig sverd, men det går fint. Nå kan han kaste sverdet han, ja. Sengene deres er enda der, og de har bare én spiller. Skal vi se, da hoppa han ned, tuller du? Han hoppa ned, han, å fytti katta. Da er det bare å komme seg over, skal vi se, du skal hoppe ut, skruver. Hoppe du, kom igjen, kompis. Ok, der da, herlig. Skal du få lov til å ta til senga, du skal få lov til deg, kompis. Kjør, brorsan, kjør. Jeg kommer etter deg, jeg kommer som backup, bare ta oss av en kompis. Jeg kommer som backup. Der ja, herlig. Da fikk vi ta ut dem også, superfett. Ok, så da må jeg vel se her nå på hvordan det oppsettet her er på folket. De har ikke bygd seg over dit, og de har ikke bygd seg over der. Ok, da tror jeg nok vi kan gå i midten, men har jeg nok plutselig å komme opp eller ned? Det har jeg nok en halv stack, det er ganske masse. Så da kan vi få litt grann i gull til å kjøpe oss en bue i alle fall. Oi. Skal vi se, få ta den ut. Der er han nydelig. Åh, sammen der. Spring, Skruliver, spring, Skruliver. Nei, Skruliver, du hadde så mye gull på deg. Åh, fytti katta. Hva skal jeg gjøre nå? Hva er liksom det smarte? Hva blir det smarte her å gjøre nå? Nå han kommer rundt han, ja. Luringen her kommer rundt. Ok, hva skal jeg gjøre nå? Jeg må springe rett inn dit, da. Det kan man gjøre, Jeg må springe inn her. Jeg må gjøre sånn, tror jeg, sånn. Så må jeg prøve å ta doskebyen. Åh, ja da. Ja, åh, så bra, så nydelig. Den blå er ikke her. Åh, fy til gata, jeg var så sikker på den, kom til du der. Åh, jeg er så redd der. Jeg kjøper meg der, og der. Hvordan skal den der til å gå? Åh, fy til kata, hvordan skal den der til å gå?
Nei, jeg er så redd nå. Jeg er så utrolig redd. Jeg har en bra bue nå i hvert fall, da. Det har jeg. Skal vi se, der har vi en rosa. Oi, der har vi en til. Enda en til. Kom igjen da. Tar vi en ut. Supert. Da fikk ut den der også. Men jeg har ekstremt litt liv igjen. Jeg skulle gjerne ha litt mer iron. Så jeg kunne kjøpe meg et warpadder. Bare komme meg over for å se det sånn, så de ikke tar senga våre. For de har fri overgang til å komme meg over til meg og drepe meg nå, har de. Og det er det som er ekstremt skummelt. Det er veldig, veldig skummelt. Men jeg fikk i hvert fall begge gullene da. De hadde ekstremt, det var ekstremt mange, det var to stykker. De var veldig, veldig bra gear også. Men jeg fikk i hvert fall tatt dem ut, så det er herlig. Og da kan vi bare ta og warp powder hjem, så vi slipper å bry oss om det. Vi har fortsatt sengen vår, så det er kjempebra. Skulver er der og bygger seg i midten. Det er ikke så veldig bra, så nå ser jeg også det på kamera til lite strøm, så jeg håper ikke det slukker. Men nå ser det vel ut som det er ganske bra dekka for senga her, altså. De kan komme over selvfølgelig, men jeg håper de ikke gjør det. Jeg skal faktisk ta oss og prøve å komme over dem, eller på andre siden. Prøve å gå rundt, rett og slett. Gå gjennom lilla. Det er derfor her har vi oransje, eller gull, heter det gull her. Kanskje jeg kan prøve å snike meg bortover. Jeg tror kanskje jeg kan gjøre det, altså. Jeg føler meg litt som en Assassin's Creed her, egentlig, som... Der fikk jeg ikke til å blokke opp, jeg hadde ingen ansikker for. Men skal vi se, har de skjedd meg? Han der ikke skjedd meg, ok. Jeg tror kanskje jeg kan faktisk da lure meg bortover her mot den gule basen, den gulle basen med meg. Uten at det skjedd meg. 4, 3, 2, 1, 0. Herlig. Litt med blokks, takk. Tusen takk. Åh, jeg er så redd. Jeg kjenner hjertet mitt bare begynner å pumpe mer og mer nå. Skal han skjønne meg? Han har ikke skjønne meg. Jeg tror kanskje jeg får ut senga nå, folkens. Vi er ekstremt nærme nå. Der, ja. Vi får ut senga her. Det gjør vi. Akken sjans. Beklager, kompis. Beklager. Og så, der ja. Åh, så fint. Kjempebra. Hvor er Skrullever? Skrullever er helt på vel å tulle. Han bygger seg inn på midten han, ja. Det tror ikke jeg er så veldig, veldig, veldig lurt. Da må jeg i alle fall gå bortover den her og prøve å ta den ut. Åh, vi skulle ikke lagd en vei bort dit, altså. Hva skulle ikke ha gjort det? Skal vi se, han feiler også, men det går fint. Ta ut den gullet her, så blir jeg veldig, veldig glad. Du får ikke lov til det her, kompis. Du får ikke lov. Åh, han klarte det også. Åh, så heldig gris. Vi har en gull igjen, og så har vi to rosa. Nå skjønner jeg. Der, ja. Jeg vet det, kompis. Der, ja, herlig. Der fikk jeg dem ut. Supert. Da er det rosa som gjenstår. Jeg kjenner det skikkelig hjertet mitt at hjertet mitt pumper som bare det. Men det er rosa laget. De har bygget seg høyt opp også. De har begynt skikkelig høyt opp. Men det skal ikke være noe utfordring for meg, nei. Jeg skal klart ta dem ut. Der, sånn. Da fikk jeg i alle fall tatt ut den ene igjen. Og så bæres det rett til værs her nå. For nå skal jeg opp. De er heller ikke blokket for senga som skjer her, så dette kan jo bli ekstase og superspennende. Nå skjer han begynner å blokke senga. Skal vi se om jeg får til å skyte nå da. Ja. Det er så bra. Dette blir skummelt, ass. Dette begynner å bli kjempeskummelt. Han har noen lureknep på gang. Jeg tør ikke. Der har vi. Nydelig. Så bra. Nå får vi ut. Yes, senga ut. Supert. Åh, hvor herlig. Skal vi se, jeg bryter meg så veldig mye om han der akkurat nå. Jeg bryr meg mest om han andre. For jeg vil ikke ha nattet selv. Ok. Da er siste som gjenstår. Skal vi se, bare snikker meg hardt inn til veggen her nå. Der, ja. Sånn, nå er det en sjanse, dere. Og der, vet du, da vant vi. Åh, fytti katta. Jeg tror seriøst at det her skjønte jeg. Og jeg aner ikke. Men hjertet mitt, det pumper så forferdelig hardt nå. Og det har gjort det siden vi tok ut det fra senga. Dette var seriøst det sykeste gamet jeg har vært borte i på lengeste. Dette var seriøst ekstremt moro også. Så jeg må si GG, og jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så var det kjempegud om du kunne gjøre en tommel opp, ta gjerne, og så gjør det, ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre, og sjekk ut sosiale medlemmene i beskrivelsen under. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ok?